Har du lyst til å lage animasjoner som dette i PowerPoint? Da bør du følge med her, for det er enklere enn du tror. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dag skal jeg vise deg et enkelt, lite triks på hvordan du kan bruke Morph-funksjonen i PowerPoint til å lage stilige og lekre animasjoner med 2D-objekter. Bare se her. I dette eksempelet har jeg tatt utgangspunkt i vår egen firmapresentasjon. Som du kan se er dette en ganske enkel slide med litt ikoner, partnerlogo og tekst. Nå skal jeg legge til 3 komponenter for å gjøre presentasjonen mer spennende. Den første komponenten er et helt vanlig rektangel som jeg strekker ut slik at det dekker cirka den ene halvparten av lysbildet. Den neste komponenten er et tilsvarende rektangel, men dette plasserer jeg utenfor sliden, helt i bunnen, slik som dette. Og til sist så tar jeg bildet av tannhjulene her og setter det her. Det ser bra ut. I neste lysbilde har jeg allerede laget tekst, og det første jeg gjør er å flytte litt på partnerlogoen, litt ned, slik som dette. Nå kopierer jeg det store rektangelet fra forrige slide, men gjør det litt mindre, slik at det kun dekker toppen på lysbildet. Nå kan du kopiere det lille rektangelet og skyve det opp fra bunnen av lysbildet, slik at du får en pen kant helt nederst, omtrent som det her. Og helt til slutt så tar du en kopi av tannhjulet, roterer du rundt slik som dette, og plasserer det utenfor sliden, omtrent som det her. Nå er det bare å sette kronen på verket og velge Morph-overgangen mellom lysbildene. Den finner du her oppe ved å velge overganger på menylinjen og deretter transformasjon, som er det norske navnet på Morph. Nå er du klar og kan kjøre på presentasjonen. Enkelt og stilig, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Nå er det bare å gå ut og lage tøffe animasjoner. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.